Guro ser jo fantastisk ut. Hva du har på deg? Jeg har på meg en kjole fra Handmade Dresses I dag. Det vel det justisministeren vår gikk I, som skapte litt reaksjoner, var det ikke det? Stemmer det. Hvor lenge har du drevet med TikTok nå? Jeg startet I januar 2020, så litt over 2 år. Eller? Snart 3 år? Ja, snart 3 år. Og 7 millioner følgere nå. Hadde du trodd det I januar 2020? Aldri trodde. Men nå lever du av sosiale medier og TikTok og sånn, eller? Ja, jeg lever av sosiale medier og TikTok, men jeg også profesjonell danser, så jeg lever av det også. Hvor tror du folk synes det så fascinerende å se på deg teste ulike typer godteri? Jeg tror folk synes det gøy å teste godteri som de kjenner igjen, spesielt. Og jeg vet at det veldig mange som ser på testevideoene mine, fordi de har lyst til å se hva som nytt, og nysgjerrig på hvordan ting smaker, og sånn, ok, hvis hun liker det, da vil jeg jo teste det. Det det mange som har sagt til meg, som jeg har møtt I virkeligheten nå, så det veldig gøy. Du glad for noen kjappe spørsmål? Kjappe spørsmål? Ok. Norges beste TikToker? Nei! Der var du kjapp. Hvem hadde du tatt med deg på Nødøy? Kjæresten min, som der. Han heter Kristian. Du må jo få hva. Det kjæreste. De spurte hvem du ville tatt med. På en Ødøy. Ja, det må vel bli meg da. Ja. Hvordan det å leve med TikTok-dronninga? Ja, det går veldig fint det. Men jeg liker å holde meg litt tilbake, holde meg I skyggen. Dette første eventet jeg har vært på, så spennende. Det nytt. Står du for noe filming eller noe sånt, eller? Ja, det blir mye det. Det blir et levende stativ en gang iblant, vet du. Hva tenker du om innholdet hennes? Synes du det gøy å følge med på? Jeg synes det gøy. Jeg synes absolutt det. Jeg synes det gøy at det så populært, ikke minst.